Betaler du mye på forbrukslånet ditt? Våre kunder sparer i snitt 50 000 kroner. Heng med videre, så får du vite hvordan. Gå til skuba.no, trykk «Sjekk nå». Aksepter vilkårene. Identifiser deg med bank-ID. Vent noen sekunder. Og vips, så får du vite hvor mye penger du kan spare på å refinansiere forbrukslånet. Verre var det ikke.